Hei og velkommen tilbake til en ny video, og i dag så spiller vi The Bloons. The Bloons til det 5. Jeg hadde en annen video, men den ble helt ødelagt, eller jeg kunne ikke vise den fordi den Albert skulle dra, så vi har fått kommet oss opp i en rank. Og vi har kommet oss opp i rank, og vi har noen aper fra før etter den videoen. Så vi har bare kommet til rank 9 da, det ikke så utrolig mye, det gjør vi ikke. Yeah.
båten. Den har gjort bra. Hva det tar for? Special agent. Wow, det här som... Okay. Ja. Vi ser. Ja. Vi ser att vi ser den där. Kom och placera den. Åh, så kul då. Bullblä. Thank you.
Tida.
Monkey! Oh. Oh, vi kan placera den här Super Monkey. Damn! Oh, får se upp. Oj, han så fort. Oh my god. Oh, nu fick vi den och det här blir ju bara bättre och bättre. Den för den. Oh my god. Nå er det bare dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun. Det som er dumt er at superrappet ikke tar. Den oppgraderer vi i neste runde. Ja, neste runde når vi er nå på nok. Nå, vær så snill. Nå fikk vi sett seg for den. Yay! Assassin. Oh my god. Dette så... Oi. Ikke si at de kommer nå. Det der jo... Oi. Kom hit med det. Nei. Oh my god. Disse så gode. Super med super-rekkvidde. Bra saker. Dette super-rekkvidde. Nå setter jeg en sånn her. Nå kommer du også. Ja, men det gjør ingenting, for vi har to super-rapper. Det litt dårlig. Jeg lager masse videoer av dette her. Dette er så gøy å drive. Men det er jo viktig at dere liker å se på også da. Så jeg skal ikke lage det hvis dere ikke lager. Der. Det ser ut som den er. Ja. Bare ikke gå inn i det. Her kommer vi til å dø. Stille vi sikker. Vi OP. Oi, laser stil. Laser, ja. Oi! Det er litt kul. Det er veldig kult. Kom igjen. Jeg vil ha plasma. Nei, jeg setter ikke ut en ting. Og... Plasma! Se på han fyren der, da. Snakk om supermonkey. Det der er jo mulig sak. Uansett hva den møter, ødelegger den alt på sin vei. Ok. Den får ikke kjøpe. Ikke noe er det vi har fått noe på. Den var det. Snart. Der. Oi. Wow. Det der er jo OP da. Dette her. Jeg håper dere hører meg godt. Merker at den er litt for meg. Merker det. Se på dette her da. Vi kommer til å vinne. Se hvor hun får under der igjen. Nei, jeg vet ikke på den. Kom igjen. Ja.
kan ikke dø. Det der var jo ingen sak. Altså, jeg kan dø super monkey. Så skal vi supere alle supere. Kanskje vi dør, kanskje vi dør, kanskje vi overlever. Oh my god. Den det for bra. Ok, vi må også gå i den. Oi. Oi, se på det da. Det der så kult. Så det må ikke bli jo så bra. Kanskje jo flere du har, jo bedre blir det. Oi. Nå tror jeg det en liten kule med lett opp i døren nå. Selvfølgelig så tar jeg helt feil. Åh. Ødelegger. Ødelegger. Jeg sitter da. Dette her vår runde. Vi skal beskytte Apeland. Dette klarer vi ikke. Ja. Vi må ha flere. Sånn. Kom igjen da. Men seriøst, ser du ikke? Nei, vi hadde den nesten selv. Nei, nei, nei. Nå taper vi. Åh. Farvel. Søren, vi hadde nesten, men dessverre. Oi. Vel, tusen hjertelig takk for at dere så på. Men jeg skal ikke drøye denne episoden alt for langt, så vi sier ha det bra. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Legg igjen en like og subscribe hvis dere ikke har gjort det, så ses vi i neste video. Ha det bra.